Hei alle sammen! I dag det jeg som skal ha snappen. Jeg heter Trine, jeg 28 år og bor i Oslo. Jeg studerer motedesign ved Sofi, og så lager jeg og selger symønster under Lavender Sewing Patterns. Det ble litt treg start på snappen i dag, men jeg brukte morgenen på å gjøre lekser. Og så har jeg også lansert et nytt mønster i dag, så det synes jeg kjempegøy, og jeg gleder meg masse til å dele det med dere. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre i dag, det å sy ferdig den toppen jeg begynte på sist gang. Jeg sliter mye med pollenallergi, og det ble bare veldig mye den dagen, så da avbrøt jeg midt i. Så vi satser på at det går bedre i dag. Bjørkepollen har kommet for fullt, så det kan bli veldig spennende, men det går nok greit. Og så skal jeg sy to versjoner av det nye mønstret som jeg har lansert. Så det håper jeg blir veldig greit. Så jeg har på meg singletmønstret Peony Tanktop. Og det den jeg skal sy i dag. Jeg har også på meg det nye mønstret, men det føler jeg blir litt for intimt å vise der på snappen. Så jeg kan ta og vise opp et par andre som jeg har sydd av det mønstret. Det undertøy! Dette den toppen jeg begynte på sist gang. Den lav foran og lav bak. Så det eneste jeg har igjen her, det stikninger rundt halsen og armene, og så skal jeg legge den opp. Jeg klarte å knekke de to siste stretchnålene jeg hadde når jeg sydde sist. Så da har jeg vært og kjøpt nye. De kjøpte jeg på Meretes atelier. I forhold til det, så er det mange som lurer på hvordan oppbevarer du synåler. Eller generelt sett hvordan synåler oppbevares som har blitt brukt. Så det har en sånn en. Hvor du har liksom en nål til hver, og der legger jeg inn de som er brukt. Så da, skal jeg se om jeg får til dette med en hånd. Tar jeg ut en nål herfra. Så legger jeg den oppi der, og da vet jeg at det den nålen som er brukt, og dette de nålene som nye. Men da vet jeg også alltid hvilken nål som i maskinen, for det den som mangler. Når jeg syr stikning, så har jeg lang stinglengde her på 4, og så drar jeg i ribben, sånn at stoffet blir liggende rett. Så syr jeg, bare pass på ikke dra i stoffet, så stoffet skal ikke bli strekt, men det kun ribben som skal bli strekt, sånn at stoffet ligger rett. Og så en ting som jeg glemte å si, men jeg liner opp der stoffet treffer ribben, den sømmen der liner jeg opp på innsida der, for da at jeg får lik avstand hele veien. Sånn, da har jeg lagt opp denne. Mønster sier 2 cm, men jeg la den opp, eller jeg la til et ekstra, jeg tror det var 5 cm sist, for å bare få utnyttet alt stoffet. Så da legger jeg den opp 3 cm. Så har jeg tvillingnål, og da legger jeg stoffet kant i kant med 3 cm her, for da vet jeg at jeg treffer. Det er første gang jeg syr med sånn stoff. Det var veldig glatt, og det sklei litt ut, så da ble det et lite parti her som ikke sitter fast, så da er vi til med sprettekniven. Så det jeg gjør da, at jeg får tag i under tråden, og så bare drar jeg den så langt jeg kommer. Så spretter jeg den opp. Dette var jo lett å gjøre med en hånd i. Sakse her, eller sånn. Sånn.
Og så bare... Drar han igjennom. Og så er det et stort parti her som har gått opp, og så videre. Sånn, så der er brettet inn 3 cm, og så liner han opp mellom 2 og 3 cm, altså 2,5 cm der. Så får jeg en del å gå på. Når jeg bruker tvillingnål, så har jeg, for eksempel her jeg grå på begge de to på toppen, men i stedet for å sette en ny spole til grått, så tar jeg bare nøytral farge under som ligner litt. Så her under har jeg valgt av beige. Det er jo ikke noe som syns uansett. Så da tar jeg bare en farge som er nøytral og nærme. Sånn, da var ferdig. Utrolig deilig å gå med og lett i stoffet. Så hvis det blir like varmt som i sommer som i fjor, så kommer jeg til å gå med den masse. Og den er også, skal vi se, lav bak. Her har jeg mønsterdelene til å sy trusa. Jeg skal sy den vanlige hipsteren, eller den cheeky hipster. Så skal jeg også bruke sånn folde elastikk rundt beina, men det har ikke helt bestemt meg for hva jeg skal gjøre i livet enda. Begynner med å legge bakstykket rett mot rett, og sy sømmen midt bak. Så tar jeg bretteren ut. Jeg skal sy fast overlock-sømmen til stoffet, og dette gjør sånn at overlock-sømmen ligger flatt, i tillegg til også at det blir en forsterkning for sømmen. Da bruker jeg her en mint tråd på toppen og hvit på bunnen. Når jeg er ferdig med den, så legger jeg den til side. Så skal jeg sy fast kilen til forstykket. Så da begynner jeg med å legge den første rett side opp. Og så legger jeg forside rett side ned, og så legger jeg den andre rett side ned. Og så syr jeg over den sømmen der. Når jeg har gjort det, så brettes kilestykkene til den ene siden, fronten til den andre, og så skal jeg sy over her med en tvillingnåla. For da syr jeg fast sømrommet, i tillegg til at jeg forsterker den sammen. Sånn, nå skal jeg sy sammen foran og bak, så da tar jeg den øverste delen av kilen, så kilen og forstykket er rett side opp. Så legger vi opp på bakside, bakstykket rett side ned, og så ruller vi rundt den andre, så det blir en liten sånn sandwich. Sånn, når det er gjort, så bretter vi en rett side ut. Da, hvis det er riktig, så skal bakstykket og forstykket begge være rett side opp. Og så gjør vi samme som vi gjør her, og det er å sy en forsterkende søm på denne siden. Noen ganger så blir den bittelitt grann skjev hvis man ikke har brukt alt sømrom i midten, så da tar jeg bare klipper av bittelitt her. Nå begynner jeg å bli bittelitt grann hes, og jeg blir temmelig lei av å høre på min egen stemme, men det får gå. Så ja, beklager hvis det blir litt skurring og murring fremover. Og så har jeg et spørsmål til dere som også har et snappen. Snakker dere annerledes når dere har snappen? For det gjør jeg, og det er kjemperart. Men jeg kan ikke noe for det. Det bare blir sånn. Tilbake til trusa. Da skal vi få sy den sammen. Så legg bakstykket rett side opp. Brett over forstykket. Og så sy sammen sidesømmen. Så glemte jeg å si det at hvis du synes det er lettere å sette på kant før du syr sammen siden, så må du gjøre det først. Jeg synes ikke det, for jeg har litt vanskeligheter for at det blir jevnt i kanten. Så når jeg syr kanten, så skal jeg sy fast sømrommet, og da bretter han alltid bak kanten.
og syr den mot bakstykket. Jeg glemte å sette på salg på det nye mønstret, så der har jeg gjort det nå. Så da er den 2 dollar avslag, så før så var 9 dollar, cirka 75 kroner. Og nå er den 7 dollar, og det er cirka 55 kroner. Så da er det bare å stoppe innom, hvis jeg har lyst på den. Og det salget gjelder til og med torsdag. Nå husker jeg ikke helt hvor langt jeg kom, men jeg har uansett sydd forsterkende søm på denne. Så da er det på tide å skulle legge til lukkekanten. Så da skal jeg bruke sånn foldeelastikk. Fold over elastic, eller FOE, faux, som det kalles på engelsk. Så da begynner jeg med å rett og slett bare måle her. Og så tar jeg altså ganger det med 0,85 for å finne ut bredden på strikken. Nå har jeg målt opp min, og så legger jeg den rett mot rett. Jeg vil ha den matte siden ut i stedet for den blanke, for jeg synes det finere. Så da legger jeg de rett mot rett. Og så syr jeg over, og så syr jeg de til en side. Som blir liggende sånn som dette. Sånn, nå har jeg tatt og delt opp beina i 4, og det samme med den. Så da skal jeg matche opp sømmer, eller matche opp merkene med hverandre. Nå skal jeg brette den over, og så skal jeg sy. Men det må jeg gjøre med 2 hender. Jeg innrømmer at ikke jeg er en foldestrikkekspert. Jeg har gjort det på 3-4 truser tidligere. Jeg synes det er her, så jeg måtte legge til noen ekstra sånne klipper. Men det ser ut som det går veldig greit. Jeg burde jo kanskje ha byttet bagtråden til en annen farge, for den var hvit, så den ble veldig synlig. Men det får gå greit. Jeg er veldig fornøyd med å bruke tvillingtråd. Det ble mye bedre enn forrige gang. Forrige gang brukte jeg sikksakk, og da skjedde dette flere steder. Så da var det jo spørsmål om man skal ta opp det eller ikke. Det spørs om jeg gidder. Da får jeg eventuelt bare finne på en annen lur løsning, siden fast på baksiden, eller bare kanskje innse at den går til i stoffavfall. Dette var den første jeg lagde, og den gikk jo bare superbra. Men det er jo også en mye bredere strikk. Den skal vi se. Kan ta finne fra den andre til sammenligne. Ja. Så lettere med bredere strikk. Sånn, da var jeg ferdig med den ene siden, og så skal jeg begynne på den andre. Jeg var kanskje litt utydelig når jeg snakket om de brukte nålene. Da fikk jeg et spørsmål om det. Dette er altså nåler som er brukt, men kan bli brukt mer. Så det er ikke nåler som er knekt eller noe sånt. Men det er bare for å vite hvilke nåler som har blitt brukt noe, og hvilke som er helt nye. Da var jeg ferdig med beina på trusa, så nå er jeg bare toppen igjen. Så var det jo bare et lite spørsmål på hva jeg skal ha. Så da har jeg kanskje en lysblå bonlonde. Eller turkist. Jeg har et tynt blått. Jeg har et tjukt blått. Jeg har veldig tynt hvitt. Eller skal jeg ta foldeelastikken? Kanskje skal jeg sette på en rosa ribbkant? Kanskje en mint ribbkant? Ja, det var ikke så godt å si.
Nå har jeg fått spørsmål om hvor dette nydelige stoffet kjøpt. Begge stoffene og den folde elastikken kjøpt på Meretes atelier. Jeg fant ikke inne det stoffet på nettsiden, så jeg vet ikke helt om de hadde inne nå, for det var kjøpt i fjor sommer. Men det er bare å skrive til dem på Facebook, så kan du høre. Er det forresten noen som har noen lure ideer til hvordan man kan organisere strikk og bånd og sånn? Dette er min strikk og bånd skuff, og det er jo bare kaos uten like. Denne får ligge her og vente til jeg får noen tilbakemeldinger på hvilket bånd jeg skal bruke. Jeg har sånn kronisk klarer ikke å bestemme meg syndrom, så håper jeg får litt hjelp av dere. I mellomtiden så skal jeg ha litt middag, så da kommer jeg tilbake igjen senere. Jeg bestemte meg bare for å ta en sånn folde elastikk, så der har jeg gjort sømme på beina, og så har jeg festet. Vanligvis så synes jeg egentlig denne, det blir finere med blonde kant på toppen. Det er det jeg har gjort på mesteparten av de trusene jeg har sydd. Men siden jeg ikke hadde en som jeg synes så fin, så bestemte jeg meg bare for å ta den sammen. Sånn, da har jeg fått sydd ferdig trusa. Den ble jo kjempelekker og sommerslig, hvis jeg får lov til å sy det selv. Så jeg er veldig fornøyd med at jeg valgte den på toppen, den folde elastikken. Det ble jo faktisk en veldig bra ut. Det blir dessverre, eller heldigvis, alt ettersom hvordan du ser det. Ikke noe vise på person, så jeg skal ikke prøve den på å vise frem. Jeg er ikke så tøff. Det er et par av testerne mine som har gjort det. Så hvis du blir med i Facebook-gruppa mi, Lavender Sewing Patterns Group, så kommer det nok noen bilder på kropp etter hvert. Jeg ble oppmerksom på det at den ene gangen jeg skrev her link til trusemønstret, så var det ingen link til trusemønstret. Det legger jeg inn nå, og da skal jeg være forsiktig og dobbeltsjekke at det faktisk kommer med. Men da kan jeg jo ta og vise frem en del av disse mønstrene, eller trusene som er sydd. Da har du denne, stoff fra Meretes atelier, samme som min topp. Og her har jeg brukt ribb. Her er det blitt skikkelig blonde kant. Med stoff fra, jeg husker ikke hvor, men det ble kjøpt på symessa i fjor. Harry Potter-stoff med folde elastikk. Den bredere elastikken, den kjøpt på stoffdronning. En til Harry Potter-truse, her med picot, som det på engelsk, som jeg ikke vet hva det på norsk, og ribkant. Her er den høye med liden med tynn blonde her og tjukk blonde her. Det stoff fra Linerla, som jeg kjøpte i fjor. Og så bare vanlig blå bak, for der hadde jeg ikke nok til foran bak. Og så har jeg denne som også har brukt sånn, det sånn elastikk med sånn kant, den jeg kjøpt på Stoff og Stil. Også med blonde på toppen, som også er på Stoff og Stil. Og det stoffet jeg kjøpt på Meretes i fjor, og så lømmer jeg bare en litt sort bag. Denne er egentlig nok så lik den jeg har laget i dag, men det blir veldig forskjellig uttrykk. Siden jeg har forskjellig type blonde på. Også en til av disse. Dette er altså truser jeg sydde rett før jeg dro på påskeferie, så de da altså ubrukt. Hvis det skulle ha vært noe problem. Så tenkte jeg bare skulle vise litt hvor forskjellige trusene som har helt litt stoff faktisk kan bli. Alt ifra hvilken lukkekant eller lukking du bruker. Den her sydde jeg fra før. Og den har sånn hvit blonde kant og blå, lyseblå på toppen. Og den er jo veldig sånn sukkersøt. Mens det er den jeg sydde da med faux. Folde elastikk, den matte, den blir jo egentlig litt mer
jeg vet ikke om jeg skal si elegant, men altså ikke sånn sukkersøt deluksus. Så har jeg egentlig klippet, oi, ja, nå flyr de allerede her, en til truse, og det den high-waisted, høyt liv. Men før jeg begynner på den, hvis jeg får tid til å begynne på den, så må jeg gjøre litt lekser. Sånn, da var jeg klar for å sy igjen, og da skal jeg begynne med denne. Så det er samme som forrige, bortsett fra at dette da er en høy versjon. Siden jeg for så vidt allerede har vist fremgangsmåten, så kommer jeg til å gjøre det litt kjappere denne gang, og ikke gå gjennom hvert enkelte steg. Og så har jeg fått en del spørsmål om hvorfor ikke man kan klippe bakstykket på brett. Og det er rett og slett fordi dette mønstret her har en svai i ryggen. Og siden det da ikke er rett, så kan det da ikke klippes på brett. Dette er for å få en finere fasong på det. Dette er en cheeky hipster. Så da får du liksom litt formen som kommer fua ut der da, på en måte. Så begynner jeg da med å sy midt bak, og så åpner jeg den opp, og så syr jeg den forsterkende sømmen på etterpå. Så var det å legge første kilestykke rett side opp, og så foran rett side ned, og så det andre rett side ned, og så syr vi en søm. Setter kilestykkene til samme side, og så syr vi en støttestikning. Sånn, så plasserer vi første stykke med kilen rett side opp, bakstykket rett side ned, og så den andre kilen rett side ned, så vi lager en sandwich. Sånn, når du har gjort det, så bretter du fronten over. Legger de rett mot rett, og så syr du kantene, åpner opp og syr med forsterker. Så da sitter jeg her og tenker at det må jo nesten bli sort. Og så ser jeg det at det kunne jo vært veldig fint med grønt også. Nei, med brunt også. Men jeg har jo ikke nok. Jeg gidder ikke å klippe mer. Og da må jeg rydde dette rotet her. Og så må jeg inn i den skuffa der. Og finne fram brun ribb. Og det gidder jeg ikke. Så da får det bli sort og kjedelig. Men det blir fint. Dette er jo ribstoff som jeg har funnet i skuffa mi, og det er bare litt sånne rester og sånn. Så jeg tror faktisk at jeg har klart å få tre forskjellige typer rib her. Jeg har denne, som er sånn supermyk og deilig, kjøpt på Meretes Atelier. Så har jeg denne, som er stoff og stil, veldig stiv. Den kjennes veldig hard ut. Og så er det denne, som jeg trodde egentlig var stoff og stil, men det er kanskje bare forskjellig, hva er det for noen batch numbers, jeg husker ikke hva det er på norsk. Partier, for den er mye mer, altså den er stiv, men den er mer stretchy. Så dette blir spennende. Så da har jeg sydd sammen ribben, og så har jeg satt inn en forsterkende søm, og så bretter han i to, deler han i mange biter, og så fester han. Så skal jeg sy over med overlocken. Sånn har jeg sydd den med overlock, så da skal jeg ta og sy en stikning langs kanten. Sånn. Da var den også ferdig. Hvis det var noen som lurte på forskjellen på disse to, så er de egentlig helt like, bortsett fra at den som er høy i livet, den ligger på 5 cm, den er 5 cm høyere enn den vanlige. Det var det jeg hadde i dag. Jeg har jo spurt om tips til hvordan jeg kan få organisert rotskuffen min. Så jeg har fått inn litt tips av det, så det skal jeg dele nå. Ellers så blir det ikke noe mer sying. Jeg blir pålaget en times tid til. Så hvis jeg har noen spørsmål, så bare spør.
Etter jeg logger av, så har jeg ikke muligheten til å se på hva dere har spurt om. Så da må dere gjerne bare sende meg en melding på Facebook. Jeg legger ut denne videoen på YouTube, og så kan jeg legge linken til Vi Sygale-gruppa. Jeg glemte også å si det at alle mine klesmønster har også norsk syveiledning. De har også videoer som jeg har på YouTube. Den finner du via bloggen. Trusene har ikke video enda, for det har jeg ikke fått gjort siden jeg var bortreist i påska. Men det skal jeg gjøre i helga, så det kommer da. Hvis ikke så kan du jo bare kikke på denne videoen som jeg legger ut på YouTube i løpet av de neste par dag. Da sier jeg takk for i dag, og takk for meg. Jeg synes det kjempegøy å ha snappen, og det så gøy når dere svarer på spørsmål og gir tips og sånn. Og så vil jeg jo selvfølgelig si takk til alle som har kjøpt mønstrene. Jeg synes det kjempehyggelig at dere gjør det. Og da, jeg blir virkelig bare glad inni meg, og har lyst til å gjøre sånn happy dance. Hver gang jeg får en bestilling, for jeg synes det kjempegøy at dere liker det jeg har laget. Så, yay!